folkens! Velkommen til en ny video her på min kanal. Den videoen her i samarbeid med EA og The Sims. Og i dagens video så skal jeg ta og sjekke ut det nye settet som har kommet til The Sims 4, nemlig Throwback Set. Så da tror vi bare peiser på og snurrer film. Håper dere liker den. Jeppers, da har vi hoppet inn i simskaperen, og jeg vil tro at det sikkert noen av dere som drar kjensel på den karen her. Mario Maler, ja da, i levende livet, eller i hvert fall i simskaperen da. Mario skal få lov til å være vår modell i dag, mens vi tar titt på det nye throwback-settet som har kommet ut nå til The Sims 4. Liten beskrivelse av selve settet, så er det jo da at du kan kle simmene i retro-inspirerte sportsklær med The Sims 4 throwback-sett. Kle deg i nostalgiske farger, dristige mønstre og trendsettende silhuetter med disse splitternye gjenstandene i simskaperen. Oppdaterte fritidsantrekk og sportsklær gjør denne kolleksjonen helt unik. Og det samme gjelder for simmene. Så det er veldig spennende. Tenker jeg kanskje vi kan begynne med å se på stiler, for det kommer jo alltid sånne nye stiler, ikke sant? Ok, se her da. Ja, helt enig. Nerebu, det kan du si, ass. Det der kledde du faktisk, Mario. Den der var kul. Og så sånn liten veske, eller sånn, hva heter det? Altså, det er jo ikke rumpetaske når du ikke henger over rumpa, da, men en ryggtaske, jeg vet ikke. Ok, det var faktisk ganske kult, da. Hæ? Fly style. Look and fly. Jeg vet ikke den der hatten der, altså. Personlig så kan jeg ikke si at jeg er sånn superfan av sånn bøttehatt, men alright. Det funker sikkert for noen. Så da er det altså de to nye stilene. Jeg må jo si at den her var ganske kul, altså. Spesielt den fargekombinasjonen her med rosa og lilla og hvit og svart. Så kan vi jo sjekke om det har kommet noen outfits. Skal vi se. Ingen outfits, denne grei. Ja, så til mann så er det da de to her som er nye. Du kan selvfølgelig kombinere de to forskjellige stilene også da. I forskjellige farger. Personlig så synes jeg det var innmari kult faktisk. Med sånn rosa og lilla og skikkelig sånn. Jeg får sånn 80-tallsvibba. Jeg vet ikke hva dere tenker, men jeg synes det var ganske stilig. Ja, så er det en ny bukse da, som selvfølgelig kommer i forskjellige farger hvis man ønsker å spice det litt opp. Og så har vi et par nye sko her, som også selvfølgelig kommer i forskjellige fargekombinasjoner. Kule sko. De skoene her kunne lett ha gått i sjel, faktisk. I like it! Og så er det selvfølgelig den hatten her. Jeg kaller det bøttehattet. Jeg vet ikke om det er helt riktig å si bøttehatt, men personlig ikke noe fan av bøttehatt i hvert fall. Alright, så skal vi ta en titt på å se om det har kommet noe til barn. Det har det. Vi har fått en ny hettejakke, kan man vel kanskje si. Til barn også. Veldig kult. Sånn her hadde Mario sett ut som barn. Vi har jo aldri sett Mario som barn, vet du. Og en ny bukse. Veldig fargerik. Nydelig, ass. Da regner jeg med at det kanskje har kommet et par nye sko også. Yes, det har det. Jeg er veldig glad i helt hvite sko, jeg. Jeg synes det er så stilig. Hvordan er det med tenåringen da? Har de også fått... Nei, de har sikkert samme som voksne, tenker jeg. Ja. Og så må vi selvfølgelig sjekke om det er noe annet til kvinner. Her ser vi Mario Maler som dame. Yes, her har vi fått enda mer. Fått noen topper. Et par sånne her topper. Det er jo treningstøy det her da, skal være. Eller atletisk tøy. Ja, kult. Den her likte jeg. Den var kul. Jeg liker fargene altså. Fargekombinasjonene her er helt nydelige, synes jeg. Oi! Faktisk ganske mye mer som har kommet til damer enn til menn. Til og med et skjørt. Yes. Ah. Er det noen som trener i skjørt, altså? Er det en greie? Men ja, alle kommer selvfølgelig i forskjellige fargekombinasjoner, som jeg sikkert sier en million ganger. Dere vet jo sikkert det også, dere som spiller Sims. Men ja, det er greit å si frem det. Jeg likte den fargen her, altså. Jeg liker den der 80s-viben som vi har fått her. Ellers så har det jo da kommet den samme hatten, bøttehatten. Det har ikke kommet noen nye briller, ikke noen nye sminke, så vidt jeg kan se. Vent da. Altså, vi må jo faktisk sjekke, er det noe til små barn? Nei, det er det ikke. Ok, hvis jeg skal plukke ut min favorittoutfit, så tror jeg faktisk vi må gå for den overdelen der. Og hvilken bukse da? Går den å få svart bukse? Ja. Ja, det var vel egentlig ganske likt den der stilen som vi så på da. Pluss,
Hadde egentlig vært kult med sånn knall lilla sko da. Men da tror jeg kanskje vi går for hvit altså. Den outfitten der, den synes jeg var kul. Vi glemte å se på stiler her også da. Vi kan jo se hva på en måte spillet har sett for seg at kan være kult sammen. Se her ja. Alright, det er ikke noe jeg kunne gått i personlig. Men sikkert noen som, som er såpass tøffe at de gjør det også. Her snakker vi, ass. Her snakker vi fargerik. Og så de høye sånne tennissokker. Ja, det er nydelig, ass. Helt nydelig. Jeg hadde nok gått for den stilen der selv, altså. Jeg tror ikke jeg hadde... Altså, litt mye hud for min smak. Men utrolig kul outfit, det skal sies. Yes, da har vi faktisk vært igjennom de nye outfitsa, som kommer da med throwback-settet til The Sims 4. Håper du satt pris på den lille videoen her, og så håper jeg du slenger igjen en tommel opp hvis du likte den. Og så ses vi i en ny video eller stream om ikke så alt for lenge. Ha det bra!